God morgen alle sammen, og velkommen til seminar i NUPIs Europa-seminarserie, som finansiert av UD. Og i dag så skal vi diskutere Amund Lundegårds arbeid om USA og det maritime forsvaret av Europa. Og så vil vi diskutere hva det vil si for europeisk, norsk sikkerhet og transatlantiske relasjoner mer generelt. Jeg heter Marianne Rydvold og forsker her på NUPI og professor på Høgskolen Innlandet. Og de funnene vi skal diskutere i dag del av et forskningsprosjekt finansiert av Norges forskningsråds Europa i endringprogram, som heter TRANSAT, Transatlantic Relations in Times of Uncertainty, Drivers and Mechanisms of EU-US Relations. Og dette prosjektet det ledes fra Innlandet, men vi har med en rekke norske og internasjonale partnere, inkludert selvfølgelig NUPI, Forsvarets høyskole, Løven i Belgia, og så har vi en rekke internasjonale ekspertpartnere i USA og rundt omkring i Europa. Og det vi gjør i dette prosjektet at vi spør om, og i så fall hvordan og hvorfor transatlantiske relasjoner endres i en internasjonalt endret kontekst. Og det utgangspunktet for prosjektet var at vi ser at det et, eller vi antar at det et større potensiale for endring i dette forholdet i dag enn det har vært noen gang tidligere siden 2. verdenskrig. Og vi peker på at det spesielt tre forhold som, peker i den retning. For det første, så, som godt kjent for de fleste, men for det første en endret sikkerhetspolitisk, mye mer geopolitisk kontekst, hvor vi ser et voksende, mer aggressivt Kina som utfordrer USAs hegemoni, og som vi vet i Europa et mer aggressivt Russland. For det andre så ser vi jo en endret utenrikspolitikk fra USA, som ble forsterket under Trump, men som begynte under Obama og som har fortsatt under Biden. Også på den europeiske siden av forholdet så har vi sett et Europa som har stått overfor krise på ulike områder som potensielt da kan utfordre den europeiske samholdet i det transatlantiske relasjonen. Så vi spør da, i denne konteksten skjer en svekkelse av forholdet, og i så fall hvorfor, hvorfor ikke? Og for å bidra til å svare på det store spørsmålet, så har vi studert forholdet mellom EU og USA på de to hovedområdene av transatlantiske relasjoner, nemlig forsvars- og sikkerhetspolitikken på den ene siden, og samarbeidet forholdet mellom Europa og USA i internasjonale regimer og organisasjoner på den andre. Og da har vi blant annet studert Verdens handelsorganisasjon, Internasjonalt pengefond, relasjoner i NATO, i klimadiskusjoner, verdensrommet, ulike regioner. Men i dag skal vi også diskutere det første av disse to tematiske områdene, nemlig forsvars- og sikkerhetspolitikken, med spesielt fokus på det som ofte refereres til USAs pivot eller dreining mot Asia. Og de implikasjonene et slikt fokus bort fra Europa mot Asia har for europeisk og norsk forsvar, og inkludert territorielt forsvar. Og for å innlede om det, så det jeg veldig glad for å kunne introdusere Amund Lundegård. Amund har en PhD i historie fra Universitetet i Oslo, og i dag førsteamanuensis ved Stabsskolen ved Forsvarets høyskole. Tema for avhandlingen hans var den amerikanske marinens strategiske prioriteringer etter den kalde krigen, noe han også har fokusert på i sin senere forskning. Og i sitt bidrag til Transat så har han studert dette med fokus på maritime kapabiliteter i Nord-Europa, som også det han vil diskutere og dele funn med oss i dag. Også i tillegg så har vi jo et glitrende, i tillegg til Amund, så på dette glitrende panelet har vi to NUPI-forskere. Så etter at Amund har gjort en gjennomgang av sine funn, så får vi en kommentar fra Karsten Friis. Og så vil vi ha en diskusjon mellom Amund, Karsten og Pernille Riker om hva dette betyr for norsk og europeisk sikkerhet og forsvar og transatlantiske relasjoner. Så Karsten Friis, han seniorforsker og leder for forskningsgruppen for sikkerhet og forsvar her på NUPI. Og han blant annet ekspert på sikkerhets- og forsvarspolitikk, internasjonale militære operasjoner, sivil-militære forhold, nordisk sikkerhet, cybersikkerhet og Vestbalkan. Og den tredje personen i panelet
professor Pernille Riker, som også er tilknyttet forskningsgruppen for sikkerhet og forsvar, og blant annet er koordinator for NUPI Senter for Europastudier og for denne seminarserien. Pernille er også med i Transat-prosjektet, og i forskningen sin har hun blant annet fokusert på temaene europeisk integrasjon, europeisk utenriks- og sikkerhetspolitikk, og fransk og nordisk forsvars- og sikkerhetspolitikk. Og så bare vil jeg bare minne om at det er veldig fint hvis dere der hjemme skriver spørsmål i chatten. Det er bare å fyre løs spørsmål, og så samler vi opp, og så stiller vi så mange av de vi rekker i løpet av denne timen alene som vi skal diskutere dette, disse temaene. Men først også, Amund Lundsgaard under titlen De vil, men får det ikke til. USA og det maritime forsvaret i Europa. Vær så god, Amund. Hvor er din? Takk skal du ha. Nå håper jeg alle hører meg. Ja, kjempeflott. Det er en litt tabloid titel, men jeg våger å påstå at den har en god dose sannhet i seg. Før jeg begynner på substansen i det, så vil jeg bare si litt om bakgrunnen for artikkelen. Og det er egentlig to ting som gjorde at jeg begynte på tanken om å skrive en slik artikkel. Og den første det var et besøk til UD, faktisk, hvor jeg kom i en liten... Vi argumenterte litt med en UD-ansatt, og hvor jeg påstod at USA ikke har kapasitet til å forsvare Svalbard, mens hun påstod at USA ville komme til vårt forsvar. Og da var det en liten misforståelse der, så da begynte det å danne seg en liten idé at dette her er kanskje noe jeg skal skrive om, for jeg fant ikke noe som var skrevet om det fra før av. I hvert fall ikke noen systematisk gjennomgang hvor man ser på helheten i det amerikanske maritime nærværet og de maritime kapasitetene og strategiene til US Navy og US Marine Corps. Så det var litt om utgangspunktet der. Og det neste jeg vil si er at jeg har brukt Nordflanken her, eller Norsk og Barentshavet, som case-studie, men jeg mener da at mye av det jeg har skrevet om her, det er også gyldig for Europa i forskjellige grader. For å begynne på substansen her, så er argumentet mitt det er at vi er nå på vei inn i et nytt paradigme for USAs maritime nærvær og maritime tilnærming til Nordflanken. Og det er noe jeg har kalt for high profile, low availability. Og det som kjennetegner denne tilnærmingen, da, som skiller den fra tidligere faser, det er at USA har en høy profil på sitt maritime nærvær på Nordflanken og egentlig i Europa altså generelt, mens da tilgjengeligheten på substansiell assistanse til Europa i tilfelle krig eller krise, den er relativt lav. Det er på en måte kjernen i argumentet. Så er det da de to tingene som på en måte er konteksten rundt, da, det er jo da Asias og Stillehavets forrang i Washingtons strategiske tenkning. Og så er det da at det er en maritim utfordring også i våre områder. Og det er kombinasjonen av de fire som gjør at denne high profile availability, eller HIPLA som jeg kaller det, skiller den fra tidligere perioder. Vi har ikke sett dette her før i NATOs historie. Som Pernille nevnte, altså nå er virkelig stormaktskonkurransen tilbake, og Kina er kommet på banen. Det er Kina som er den store stygge ulven i USA. Kina er alltidsnærværende i amerikansk sikkerhets- og forsvarspolitikk. Det er i deres militære strategier, operasjonelle konsepter og tenketanker og akademia, så er det Kina som er det store fokuset. Det betyr ikke nødvendigvis at Russland er ignorert. Og der var jo, som de sikkert de fleste kjenner til, det er Ukraina som var en vekker. Og etter et par år med mye landfokus, dreide det seg mer maritimt, omtrent rundt 2016.
Og nå USA såpass bekymret, eller det amerikanske forsvaret såpass bekymret for russiske maritime kapasiteter, at det var en Air Force, amerikansk Air Force-general som da sa at den største trusselen mot amerikanske homeland, det er russiske missiler fra ubåter. Så Russland har, altså USA har en stor interesse for Russland, men i det store og det hele som vi ser, det er altså Kina som er den største utfordringen. Der er det sagt på de fleste nivåer i strategiske dokumenter at det er Kina som er den største trusselen på lang sikt og på alle mulige nivåer, alt fra politisk, økonomisk til militært. I tillegg til Kina og Russland så har USA også mye annet å henge fingrene i. Og der er det da for eksempel altså alt fra Nord-Korea og Iran til terrorisme, til regional ustabilitet generelt, og da såkalt maritime sikkerhetsoperasjoner, når man snakker om det maritime, og da humanitær assistanse og det de kaller disaster response. Så maritimt så har USA veldig, veldig mye å ta for seg da. Det er mange utfordringer, mange trusler som da amerikanerne er opptatt av å håndtere. Og da er det drar på mye ressurser da. Så etter en kort prat om de generelle linjene, så kan jeg gå til substansen i artikkelen min, og det er da, tar jeg for meg den lave tilgjengeligheten først. Og det man ser da de siste årene, det er jo at man skulle jo ikke tro at det var lav tilgjengelighet. Fordi det har vært veldig mye amerikansk høyprofilnærvær, altså du har hatt et nærvær som er på et høyere nivå enn det det har vært tidligere. Så hvorfor er det da en lav tilgjengelighet? Og argumentet mitt der da, det er jo at amerikanerne har nå ført mesteparten av flåten sin over fra Atlanterhavet til Stillehavet. Det var tidligere for 20 år siden omtrent 60% av flåten i Atlanterhavet og 40% i Stillehavet, sånn omtrentlig. Den har nå blitt reversert, hvor det da er 60% i Stillehavet og 40% i Atlanterhavet, sånn omtrentlig når det gjelder basering. Og base, der hvor man baserer seg, det har mye å si for mange forskjellige ting. For det første så har det mye å si for hva er det som er de strategiske prioriteringene. Det er kanskje den klareste manifesteringen av deres strategisk tilnærming. Her er det Stillehavet som gjelder. Det har også noe å si for mer praktiske ting, altså helt praktisk hvis man skal se på forsterkninger. Det å komme seg fra østkysten til USA, til da våre områder, det er mye raskere hvis du da har skipene dine basert i Atlanterhavet enn i Stillehavet. Så eksempelvis det er fra vestkysten av USA til våre områder, så tar det 18 dager fra amerikanske baser der, jeg mener det er San Diego det jeg snakker om, mens det da er rundt en ukes tid fra den amerikanske østkysten og bare krysse Atlanteren opp til våre områder. Så den praktiske konsekvensen for Norge og for Europa er rett og slett at det vil ta tid bare det å sende disse styrkene dersom de er klare for å dra. En ytterligere manifestasjon av denne prioriteringen, det er hvis man ser på hva er det som er, hva slags skip er det som er hvor da, hvor er det disse skipene er basert. Og der, når det gjelder overflateskip, så er det en klar prioritering av Stillehavet. Der er det, hvis man ser på de 20 nyeste Arleigh Burke-klasse destroyerne, så er det da altså 14 av dem er basert i Stillehavet, mens da 6 av dem er i Atlanterhavet. Så ikke bare prioriterer man Stillehavet med antall og med volum, men man prioriterer også med
med kvalitet på overflatestyrkene. Nå er bildet ikke like klart under vann. Det er, som jeg nevnte tidligere, der amerikanerne er mest bekymret for russerne. Så der har de prioritert litt annerledes. Der er da på ubåtsiden, majoriteten av ubåter er i Stillehavet, mens de mest avanserte er basert i Atlanterhavet. Og slik jeg tolker det, så er det fordi de trenger et større volym på styrkestrukturen som skal håndtere Stillehavet, mens de da ønsker en større kvalitet på de som er i Atlanterhavet. Fordi disse, oppfatningen er da at de russiske ubåtene er de er færre, altså selve de er færre, men de er mer kapable enn de, sine kinesiske motparter. Og denne tilgjengeligheten da på både antall skip og da kvaliteten spesielt på overflate, den gjør at det blir en lavere tilgjengelighet på det da for Europa. Så er det også da for å se på andre temaer som har med tilgjengelighet, så kan man da se på, ikke sant, hvor mange av disse skipene som er basert, hvor mange av dem er det som faktisk er operative til enhver tid. Da har man en, hva skal vi si, en slags regel, en tredelsregel som man kaller det, hvor da en tredel av en flåte er som en generell regel tilgjengelig til enhver tid. Og disse skipene som da er tilgjengelige i Atlanterhavet til enhver tid, det ligger 49 og 30 av en tredje de skipene som er basert i Atlanterhavet. Deres tilgjengelighet igjen er begrenset da av hvor mange operasjoner de er på og så videre, og hva slags vedlikehold status det er på disse og så videre. Og for å ta vedlikeholdet da, og se på det på vedlikeholdet av disse skipene, det påvirker veldig sterkt hvor tilgjengelig disse skipene er for operasjoner i våre områder. Og det som er veldig tydelig der, da, at statusen på disse skipene er ikke slik som de egentlig skal være. For eksempel så er det da av 41 planlagte vedlikeholdsarbeider i 2020, så var da de gjennomsnittlig 30% forsinka, mens da bare 12 av 41 ble gjennomført i tide. Resten var forsinka. Og totalt så da har det ført til at ja, over hele den amerikanske marinen, at 11 overflatefartøy faktisk ble ansett som tapt, for å si det sånn da. Det var skip som normalt skulle være ute på operasjoner, men som ikke var det fordi de var til at vedlikeholdet var forsinket da, og det påvirker muligheten for å bruke disse i en surge-situasjon. Gjennomsnittet der for 2014 til 2018 var altså 15 skip per år som var ute av action fordi de hadde forsinkelser på vedlikeholdet. Og så hvis man da ser på noe som da forer inn i denne vedlikeholdsproblematikken, så er det da det operasjonelle tempo til amerikanerne. Og jeg nevnte denne tredelsregelen, og at da 39 skip skulle være tilgjengelig. Tilsvarende tall for Stillehavet er 50. Som da skulle være tilgjengelig, og det skulle da i prinsippet si at det er 80 skip som skulle kunne brukes til enhver tid hos amerikanerne. 90 skip, mener jeg. Og over de siste 20 årene så har da amerikanerne til enhver tid hatt 100 skip som har vært ute på operasjoner. De overgår da altså denne tredelsregelen, og det som skjedd på grunn av dette høye tempoet er at både materiell og mannskap det slites på det da. Det slites noe veldig på det på mannskap, og det slites veldig på utstyr. Og konsekvensen av dette operasjonelle tempo, dette voldsomme slitet på utstyr over på mannskap, det er at
Det blant annet reduserer tiden som de har for vedlikehold, og det vil si at da sliter man mer på utstyret, mens man reduserer tiden for vedlikehold, det vil si at man brenner lyset i begge ender. Det som det også gjør, det er at det reduserer denne evnen til å komme og surge, altså det å kraftsamle styrker og sende det til et sted hvor det er behov for det. Og denne, slik som det var tidligere da, det var at når skip hadde vært ute på operasjoner, så kom den tilbake til USA. De hadde tid både før og etter vedlikeholdet inne, som da var en beredskapstid, hvor da disse skipene kunne sendes ut til på operasjoner der hvor det var nødvendig. Dette slingringsmonnet på hver side av vedlikeholdsarbeidet, den er borte nå. Nå har de så liten tid at de sendes ut direkte på operasjoner og kommer rett inn på vedlikehold. Så evnen der til å komme til assistanse i tilfelle krise eller krig, den er redusert i forhold til hva den var før. Og så er det jo spørsmålet, altså, vil denne situasjonen forbedres i fremtiden? Og min påstand der er at det ser ikke slik ut. En mulighet som man kunne hatt for å redusere dette problemet med assistanse og med tilgjengelighet på skip, det er at den fremtidige størrelsen på US Navy kan rett og slett økes. Og i sommer, i juni, så var det vel den siste flåteplanen til amerikanerne, som da ser for seg mellom 398 eller 512 fartøyer rundt 2050, og jeg ser ikke på det som veldig optimistisk, eller jeg ser på det som en veldig optimistisk plan, da, fordi den krever opp til en 50% økning i budsjettet til amerikanske marinen, og det er, slik jeg ser det, lite sannsynlig. Det kan vi gå inn i senere hvis det er noen som har lyst til å spørre om det. Så den store økningen som amerikanerne ser for seg, den tror jeg ikke kommer til å skje. Så dette problemet med tilgjengeligheten som jeg har skissert tidligere, det ser ut til å bestå også fremover. Og der har man en utfordring i USA, fordi den kinesiske marinen, den øker betraktelig. Der er det da, i 2005 hadde de 220 fartøy. Nå har de omtrent 360, og i 2030 så anser amerikanerne som sannsynlig at det er 425 fartøy. Hvis man da sammenligner det med hva amerikanerne har nå, så er de på 290 og noe, så de vil ha en utfordring der da. Veldig mye av det som de da ønsker å øke volumet på styrketrykkstrukturen sin, da, vil bli trukket mot Stillehavet. Så selv om amerikanerne klarer å øke volumet på sin struktur, så er det ikke sikkert at det kommer våre områder til gode, da, på grunn av den store økningen i utfordringer i Stillehavet. Skal vi se. Ja, og så en annen ting som trekker da disse styrkene mot Stillehavet annet enn bare kjøttvekten av kinesisk marinen, det er de operasjonelle konseptene som utvikles i USA også. De kan vi diskutere videre, men poenget er der da, det er at disse er retta mer eller mindre utelukkende mot Stillehavet. Og spørsmålet er da, passer de for våre områder? Hva er det som er, hva kommer Europa til gode da, med utviklingen av disse nye konseptene? Og hvis de da passer best på Stillehavet og ikke så godt på Europa, så har man da i tillegg til den numeriske utfordringen og kvaliteten på de styrkene som er tilgjengelige for Europa, så har man da også at de trenes og øves for et operasjonsmønster som ikke nødvendigvis passer oss her.
Eksempelet her da marinekorpset, som kanskje den største, de som gjennom, på vei gjennom de største endringene da, og de utvikler et konsept som i stor grad som heter som hvor da de endrer på styrkestrukturen og endrer på selve konseptet. Og konseptet det noe som heter Expeditionary Advanced Base Operations, og egentlig, for å si det veldig kort, et slags øyhoppingskonsept, hvor man skal da drive på stillehavsøyer og kjempe mot den kinesiske marinen heller enn å drive i Europa. Men vi kan gå tilbake på til det. Det eneste jeg vil si før jeg går over på høyprofil, det at det også et tidsaspekt i marinekorpsets forsterkning av Nord-Europa og Norge, hvor de da har veldig begrensede styrker som kan komme over på rask tid. Og det hva skal jeg si, komplisert å sende dem over da. Skal man sende over, la oss si, 4500 soldater i MF, så det, slik jeg ser det, minimum 30 dager, sannsynligvis mer. Hvis man ser på da russisk reaksjonsevne da, så den atskillig raskere enn de 30 dagene pluss. Så marinekorps vil da komme etter sannsynligvis komme etter eventuelle stridshandlinger, hvis det skulle komme til det. Og så det da den høye profilen som USA da har holdt i det siste. For å begynne på det grunnleggende, så det da en høy profil på nærvær. Det har sitt grunnlag i en del dokumenter som amerikanerne har publisert. Det disse legger til rette for høy profil. De sier ikke at det vi skal drive med, men det de legger til rette for det. Og der har man da for eksempel i den amerikanske marinen og eller de maritime grenene i USA, de ga ut en strategi som heter Advantage at Sea. Og de ser da på tilstedeværelse som et instrument for å motvirke ondsinnet adferd som foregår på under terskelen for væpnet konflikt. Og de ønsker da å avskrekke det de kaller coercive behavior og konvensjonell militær aggresjon med det. Og den typen mål da, det krever at tilstedeværelsen når den der, den består av ganske vesentlige marinestyrker. I tillegg så har det noe som heter Dynamic Force Employment, som da ikke et marinekonsept som sådan, men et deployeringskonsept for amerikanske forsvaret som helhet. Og det konseptet gjorde, det var at det gjorde slutt på tilstedeværelse som planlagt langt i forveien. De legger vekt på overraskelse, og slik jeg tolker det også, legger dem veldig til rette for høy profil på den tilstedeværelsen. Og måten de gjør det på det er dette slagordet, altså strategisk forutsigbar, men operasjonell uforutsigbar. Og det formålet som de offentlig sier at dette konseptet har, da, det at det skal være fleksibelt, og at det skal da utnytte ressurser, altså begrensede ressurser, mer effektivt. Men som flere har observert, så legger det til rette for mer overraskelsesnærvær. Det ikke nødvendigvis europeisk interesse, men det legger også til rette for da at de styrkene som kommer skal ha en høy profil, for man ønsker å redusere på en måte den forutsigbare og jevne og trutte tilstedeværelsen, og heller da komme med større styrker når amerikanerne mener det bruk for det. Og dermed også da ha en høyere profil på nærværet.
driverne bak dette Dynamic Force Employment, det som vi nevnte tidligere, altså det store antall trusler og de begrensede ressursene som amerikanerne har. De er nødt til å økonomisere. De er nødt til å se på hvor det vi kan kutte i denne deployeringssyklusen som sliter ned det amerikanske militæret. Da har de da kommet opp med dette konseptet for da å kunne samtidig i Europa, da, kanskje spesielt slik jeg ser på det som konsekvens for Europa, at de vil signalisere en kontinuerlig interesse og lojalitet til sine allierte, men samtidig kunne skifte sin oppmerksomhet mot Stillehavet. Den siste på en måte grunnleggende ting som legger til rette for dette høyprofilsnærværet, det er da altså amerikanerne har en tradisjon for denne typen tilstedeværelse, altså ha høy profil på ting, og beste eksempel på det er jo disse teamwork-øvelsene på slutten av 80-tallet, hvor man da seilte hangarskip inn i Vestfjorden, og det noe som en statement, så er det det. Tilsammen så er det disse strategiske dokumentene, denne trusselsituasjonen og mangelen på ressurser, eller knappheten på ressurser, som legger til rette for en høy profil på nærværet. Og i praksis har man også sett det jeg var inne på det tidligere. Altså, det er sammenlignet med tidligere etter den kalde krigen et veldig høyt veldig høy profil på nærværet. Du hadde Harry S. Truman som var inne i Trident Juncture 2018. Du hadde en Seawolf-klasse ubåt som var i Tromsø, som US Navy la ut et bilde av selv. Det skjer omtrent aldri. Det er jo en av USAs mest hemmelige våpenplattformer. Hvis man ser bort ifra de som bærer på atomvåpen, så er Seawolf kanskje en av de ønsker å holde mest lokk på. I tillegg så har det da i 2020 var amerikanerne inne i Barentshavet tre ganger med destroyere med litt forskjellige profiler riktig nok, men fortsatt de seilte i Barentshavet. Det var første gang siden slutten av 90-tallet, nei begynnelsen av 90-tallet eller slutten av 80-tallet, så slik jeg vet. Og i tillegg så har da marinekorpset høy profil på sitt nærvær i Europa, eller i Norge. Og jeg vil argumentere med at de har høyere profil på nærværet sitt i Norge enn det da de andre marinekorpsene, altså Nederland og Storbritannia, har. Så for å gjenta meg selv litt, altså USA har fortsatt sterke interesser i våre områder. Det er bare det at de har ikke de ressursene til å ha en substans bak det nærværet som er her, da. Substitutten er høy profil på dette nærværet for å signalisere disse interessene. Så til slutt, før jeg avslutter, så er det da konsekvensene for Europa. Nå har jeg sikkert brukt mer tid enn det jeg skal. Her nikkes det. Poenget er da at det er veldig mange konsekvenser som man kan ta tak i, men det mest overordnet er Europa må rett og slett ta mer ansvar for sine maritime sikkerhet. De er nødt til å bruke mer på forsvar, mer på maritime kapasiteter. Utvikle europeisk samarbeid både på strategisk, operasjonelt og taktisk nivå innen anskaffelser og så videre. Og da er det altså type da NORDEFCO, Joint Expeditionary Force med britene i front. Norsk-tysk ubåtssamarbeid og så videre. Og så er det da de operasjonelle planene som Europa må begynne å se på. Vi er i Europa nødt til å konkludere med at amerikanerne vil ikke komme slik som forutsatt. Man er nødt til da å legge planer for hva det man gjør, hva det som er alternativet når amerikanerne ikke kan komme inn, slik som vi har håper og ønsker. Og så gjelder det da denne vendingen mot Stillehavet for de maritime grenene i USA, det har noe å si for hvordan
det maritime, altså det blir en arbeidsdeling da, slik jeg ser for meg. Den vil sannsynligvis komme hvor de maritime forsvarsgrenene fokuserer på Stillehavet, og luft og land holder seg da i Europa. Og slik jeg ser det, for Norge så ville det da vært en fordel både for USA og for Norge å gå over fra da at marinekorpset tar seg av vårt forsvar til at det er amerikanske hæren som kan ta det. Det er bold statement, men jeg tror det er det som etter hvert vil tvinge seg fram. Og grunnen til alt dette her, det er at USA har ikke dette tofronts militære. Så vi er nødt til å ta konsekvensen av det. Men da skal jeg avslutte der, og så skal jeg overlate til de som skal kommentere på dette her. Og beklager at det tok såpass lang tid. Sånn går det når man går seg bort i sine notater. Nei, det var absolutt kjempespennende, Amund. Veldig spennende forskning, veldig tydelige konklusjoner. Karsten, du har noen kommentarer, og så går vi videre til debatt etterpå. Yes, ja, flott. Takk skal du ha, Amund. Det er viktig arbeid du har gjort, som du sa. Det er, man tar jo ofte for gitt at ting er som de er, eller var under kalde krigen. Og det er en felle vi mange av oss går i, både når det gjelder konsepter og hva som finnes av materielle goder, militært utstyr. Så det skjer endring politisk, som Marianne var inne på, og det skjer også endring teknologisk på hvordan militære systemet fungerer. Så la meg da, som en god akademisk tradisjon, så skal jeg selvfølgelig kritisere deg litt. Så det skal jeg prøve med. Jeg har 3-4 punkter her som jeg skal gå gjennom. Og det første er jo det at dagens forsvarskonsepter er jo mye mer, jeg får si, integrert. Grenene i hvert fall skal jobbe mye mer sammen, joint, eller på ulike måter. Sånn at det å se på liksom, primært det maritime, nå hørte jeg det sagt om her i marinekorps og litt sånn innimellom, men det å se på det maritime alene vil få en slagside, spesielt kanskje i forhold til luftmakt. For det er jo sånn at luftmakt, og særlig da kryssemissiler, langtrekkende missiler, har endret veldig mye på hvordan militær planlegging må være, både på rød og blå side, altså både på en tenkt fiende russisk side og på NATO-siden. Så jeg savner litt mer analyse av totaliteten da, av amerikanske kapasiteter når det gjelder å både avskrekke og da, altså både når det gjelder profile og når det gjelder availability. Du er inne på det, men jeg synes det bør være litt mer av det. Og for å ta det da, altså på high profile, altså er det ett område amerikanere har vært veldig profile på i Europa, så er det på fly. Vi har jo hatt B-2, vi har hatt B-52. Mye av disse flyvningene er jo gradert, men altså, det er veldig, veldig mye. Veldig mange flygninger som foregår, og det er en veldig viktig del av det amerikanske, direkte på sitt signaleringen, avskrekkingen versus Russland, som foregår utenom NATO, og som ikke vi alle har helt kontroll på. Så det bør absolutt med, tenker jeg. Et annet spørsmål er jo hva er det US Navy skal brukes til i forsvaret i Europa? Hva slags type kampkraft er det som trengs? Ja, det er jo å frakte styrker over eller beskytte såkalt ro-ro-skip som frakter eventuelt militære forsterkninger over Atlanteren. Det er selvfølgelig også å bekjempe ubåter fra den andre siden og slike ting. Men jeg savner også litt analyse av det, fordi der har teknologien endret seg en god del. Bortsett fra at det å sende et hangarskip fortsatt er en voldsom maktdemonstrasjon, som ingen kan matche. Det er bare stormakter som klarer. Men klart, dette er en sånn åpent hav, kamp, sånn andre verdenskrig, liksom kriger på havet, er ikke sikkert det er liksom det som er så aktuelt i Europa i en tilfellig konflikt. Og det skyldes, og det er mitt neste punkt, det er alltid sånn når man skal vurdere ulike, ja, altså hva som skjer i tilfellig krig, ikke sant, så må man jo se på hva den andre siden gjør.
Og det har skjedd store endringer på nordflåten og russisk side også. Det jo sånn at det, jeg tenker russiske arméen og hærstyrken langt mindre, det 90% redusert i forhold til hvordan det var, men også på maritim side og nordflåten. Altså, nordflåten har i dag under 10 operative fartøy over vann. Men disse bestykket med missiler, som gjør veldig vondt å få i hodet. Sånn at mens man under kalde krigen hadde hundrevis, eller i hvert fall over 100, så har man nå langt færre, men de har mye kampkraft. Man har en til to av disse nye multirolleubåtene som kan utgjøre en fare, men det er altså ikke flere enn en til to. Eller to da, foreløpig, så kommer det flere etter hvert. Også når det gjelder undervannskapasitet generelt, da, så har russerne under, oppe i nordflåten under 20 fartøy. Operative, og da inkluderer jeg de strategiske ubåtene. Det 6 av de som har disse missilene, ballistiske missilene som kan nå USA. Og det de selvfølgelig USA er bekymret for. Så det poenget at det langt mindre volym på si russisk side også, og derfor kan man si man må matche når man skal gjøre en analyse, da, så må man se litt hva den andre siden har, så det kan se det mot hverandre. Og igjen, de har masse kampkraft, men det er likevel litt annet. Og det har litt med tid å gjøre også, og det er du inne på, Amund. Handler dette om hvordan vi kan respondere raskt, eller handler det om hvordan vi kan vinne en krig til slutt? Handler det om, ikke sant? Og det er analysen her av tidsdimensjonen. Klart, Russland er nærmere og kan gjøre ting fort, på kort varsling. Men de har ikke kapasitet til å holde på i veldig lenge med blodig krigføring. Så det er også en dimensjon i en sånn analyse som bør være der. Så jeg tenker jeg skal avslutte med det. Det er jo bare likevel en diskusjon som jeg bare la henge litt, er jo om denne high profile. Og det var det inne på, men er det bra for Norge? Det at de liksom veldig ofte flyr og seiler for å signalisere til Russland, er det alltid i vår interesse i Europa? Kan det virke mot sin hensikt? Og det er en større diskusjon. Men det er jo noe jeg jamfører det som skjer i Ukraina nå. Det er noe det Russland i hvert fall utad klager på, er at det er for mye aktivitet langs grensen deres. Og om det er noe bare det sier, eller er det reell bekymring, det kan man jo diskutere, men det nevnes i hvert fall som en av grunnene til at de liksom må respondere i Ukraina. Men det kan vi la henge. Takk. Tusen takk, Karsten. Jeg tenker du kan få svare litt sånn kort. Jeg kan gjenta litt sånn hovedpoeng i noen av spørsmålene. Karsten spurte om, kan vi se kun på maritime kapabiliteter? Må vi ikke se de forskjellige grenene i sammenheng? Hva slags kampkraft trengs egentlig i den moderne verden? Og så han ønsket på en måte litt mer debatt om type konflikt. Han spurte også om hvor skjevt styrkeforholdet mellom USA og Russland egentlig er. Hvor mye trenger man egentlig i forhold til det Russland har? Og så var det jo dette spørsmålet om å gjøre ting raskt eller vinne krigen til slutt. Og så high profiles betydning for Norge, hva er på en måte implikasjonen av en sånn tilnærming? Så hvis du, det var jo veldig mange og store gode spørsmål. Hvis du prøver å svare litt kort, så går vi over til Pernille etterpå, så skal jeg stille henne noen spørsmål om hva dette betyr for europeisk sikkerhet mer i et større kontekst, og så går vi inn på å diskutere litt hva det betyr for Norge til slutt. Sånn, da var mikrofonen på. Nå ble jeg kastet ut av Teams på PC-en min en liten stund, så jeg gikk glipp av litt av det du sa, men jeg er tilbake. Når det gjelder joint, ja, man må se på det i en joint kontekst, men slik jeg ser det da, så er den norske, altså nordflanken da, den, du har ikke mye army der, og hvis Norge skal ha assistanse til lands, så er det de tre marinekorpsene som man satser på nå, og hvis en tredjedel av dem, som amerikanerne, ikke kommer seg fram i tide, så har man en utfordring, og det i seg selv er verdt en studie da, og verdt
mener jeg det verdifullt å se på i isolasjon. Og så, så se på marinekorpset. Men ja, Air Force, det en del av et større bilde, da, og det kommer jeg jo også inn på, og men noe overfladisk i det jeg skriver også, at det er jo de vi må sette vår lit til for at det skal skje noe fort. Hvis det virkelig, for å si det sånn som hun sier i forsvaret, brenner på dass, så er det US Air Force som er de som kan komme fort. Og det tar jeg opp, selv om jeg ikke går dypt og grundig inn i det. Så er det snakk om Nordflåten. Liten, mindre volym, mer slagkraft, ja. Men jeg vil våge å påstå at Nordflåten også i fremtiden vil ha både større volym og mer slagkraft enn den norske marinen. Og hvis den norske marinen står alene mot Nordflåten, så har vi et problem, da. Så det er jo der assistanse fra allierte kommer inn. Og vi er rett og slett avhengig av det. Og så er det dette med å vinne krigen til slutt. Jeg har jo egentlig ikke så veldig lyst til at det skal bli krig. Det er derfor jeg vil ha en troverdig, hva skal vi si, en troverdig og tilgjengelig assistanse da, fra våre allierte. Sånn at det utgjør en del av hva skal vi si, pro et kontra, hvis man sitter og tenker på å gå til militær aksjon. Så troverdig, hva er det heter på norsk, reinforcements på engelsk, det er et grunnlag for avskrekking. Og så kan vi gå til den high profile biten. Det er jeg også inne på, så vidt det er i det jeg skriver og det jeg sa. Det er ikke nødvendigvis i Norges interesse at amerikanerne ratter rundt i Barentshavet med destroyere. Og ja, jeg kan ikke nok om russisk, om holdt jeg på å si, syken til Putin og de som sitter på toppen der, til å si om det er en reell frykt der, eller om det er bare noe de bruker. Men det brukes i hvert fall utad, uansett om det er noe de faktisk mener, eller om det er noe som de bruker taktisk. Det var et kort svar. Marianne, kan jeg få lov til å hoppe inn med en ting som ikke du nevnte, som jeg gjerne kunne høre? Det er liksom spørsmålet, hva skal amerikanske marinen brukes til? Det høres litt sånn banalt ut, men for det har litt med teknologiutvikling og sånn. En ting er å sende et hangarskip med store styrker, men alle de andre styrkene, altså, har det skjedd noen utvikling der? Altså, er liksom den liksom, maritime rollen i en konflikt, da, har den endret seg, vil vi si, de siste årene? Ja, det vil jeg våge å påstå. Den har jo tidligere under, altså fra 90 og fram til 2000, og ja, nå skal jeg være forsiktig med å konkludere veldig hardt på det, men i hvert fall under den kalde krigen så ønsker man jo å vinne slaget til sjøs, for så å bringe kampen til motstanderen, for å si, da, inn på sovjetisk område. Da man da mistet denne store motstanderen til sjøs, så nedgraderte man sjøkontroll og sjønektelse, og gikk inn for da full on maritim maktprojeksjon. Den er på vei til å endre seg igjen. Amerikanerne ser mye mer mot sjøkontroll. De innser at de har hengt etter, de henger virkelig etter, både i øst i Asia og mot Russland. De har ikke fokusert, altså anti-ubåtkrigføring da, var jo langt i bakleksa på 90-tallet og 2000-tallet. Så det som da en gang var en amerikansk advantage under den kalde krigen, er man nå redd for at det forspranget man mistet. Så det er jo en endring i måten man bruker flåten på. Og det er jo at man ser mer mot dette sjøkontroll og sjønektelse heller enn maktprojeksjon. Og det balansen jevner seg ut igjen, da, slik som den var under den kalde krigen. Ja, bare et kjapt oppfølgingsspørsmål fra publikum på det, fordi vi har fått et spørsmål fra Mikael Hem på
Hvordan endres trusselbildet i Europa av dette? Altså, hvilke trusler er det som blir større med mindre amerikansk maritim tilstedeværelse? Ja, hvilke utfordringer der blir jo at hvis amerikanerne har mindre å hjelpe oss med til sjøs, da, så slik jeg ser det, så vil det ikke nødvendigvis, men det kan, nok en gang så er, kan ikke jeg nok om Russland her, men så vil det jo fremstå som mer attraktivt å bruke maritime maktmidler da, for å oppnå politiske mål. Det er vel det jeg ser på som den store utfordringen her. Nettopp. Tusen takk. Vi løfter blikket litt og ser litt på hva dette betyr for den europeiske sikkerhet, europeisk sikkerhetssamarbeid. Så Pernille, noen spørsmål til deg. Gitt Amund sine funn her, hva vil være implikasjonen av det for europeisk sikkerhet, tenker du? Europeisk sikkerhetssamarbeid, europeiske sikkerhetsutfordringer. Det er en klassisk feil. Tusen takk for spørsmålet. Jeg skal svare på det. Og først vil jeg bare si til deg, Amund, at jeg synes det var veldig interessant å høre på deg. Også lest paperet ditt. Synes det er veldig spennende analyse. Og du er veldig tydelig, som Marianne også sa, i dine konklusjoner. Og jeg kan ikke nok om det tekniske, og det er kanskje derfor jeg finner det veldig interessant at du viser det så tydelig, denne HIPLA, som du kaller det, eller High Profile Low Capability. Og når du titlen på dette seminaret også, de vil, de får det ikke til, så tenker jeg at jeg er enig med deg, eller jeg på en måte synes argumentet ditt virker veldig, altså jeg forstår det og tror på det når jeg leser det, men spørsmålet mitt er litt om de vil også, for det at du snakker mye om at de har endret strategisk prioriteter, og det har jo litt å si med viljen også, tenker jeg da. Så det er bare for å si det først. Når det gjelder implikasjonene for europeisk sikkerhet, så er jeg helt enig med deg det du sier, at implikasjonen må jo være at Europa må ta mer ansvar for egen sikkerhet. Og det vil jeg tro at det må de gjøre både til lands og til vanns, for å si det sånn. Og det tror jeg også at er i ferd med å skje. Dette tar jo tid, og det er noe som på en måte er langdryge prosesser, men vi er i en situasjon nå i det geopolitiske konteksten i verden og i Europa, hvor det er mye større vilje til å bruke ressurser på forsvaret, men ikke bare bruke mer kanskje penger på forsvaret. Det var særlig under Trump hvor på en måte man fikk en ordentlig boost på det, og det fortsetter. Men særlig også det å bygge opp et felles europeisk forsvarsevne, så mer fokus på fleksible løsninger. Altså, du sier at USA har et liksom det der fleksibilitetskonseptet kommet inn i amerikansk forsvarstenkning også, men det er jo absolutt noe man må bruke i Europa, for det er eneste måten til å liksom, forholdsvis raskt da, kunne klare å bygge opp kapasiteter. Og så er det jo det at jeg tror, selv om ikke jeg er noen militær ekspert, så baserer jeg meg på noen av de som kan det, og som jeg tror nok rent militært også, at Europa kan få til mye mer enn mange tror med det man har, men at man vil bli mye bedre, og man trenger å bli mye bedre, og det vil ta noen år sannsynligvis. Men det som skjer både innenfor rammen av NATO og EU, tror jeg er viktig, og det må bare fortsette. Og så er det ikke sånn at det er enten innenfor NATO eller innenfor EU. De tingene du nevnte som konsekvenser for Europa, implikasjoner for Europa, du nevnte at man må satse mer på NORDEFCO, JEF, og hvis jeg hørte riktig, og det tyske-norske ubåtssamarbeidet som eksempler på der man på en måte gjør ting, og det er jo helt riktig, men jeg tror man må også se litt bredere. Jeg tror disse initiativene du nevner er kjempeviktige, men samtidig så må man tenke litt større europeisk, fordi særlig etter brexit, så tror jeg det er en situasjon nå hvor man ikke kan legge alle eggene sine i Storbritannia-kurven. Det er på en måte ikke, Storbritannia er jo viktig for Norge, så vi må ha et forsvarssamarbeid med Storbritannia, men samtidig er det den store dynamikken når det gjelder å bygge opp europeisk forsvarsevne, skjer
i Europa, det skjer i EU, og det skjer i samarbeidet mellom EU og NATO. Så for meg er det ikke sånn enten eller her, men det er bare viktig å se det store, store bildet. Og jeg tror de prosessene som skjer i EU nå er veldig viktige, og det er veldig viktig også hvor Frankrike tar ledelsen, men Frankrike har ofte et fokus sørover, så derfor på en måte er man litt usikker på om Frankrike egentlig er villig til å komme Norge til unnsetning og på en måte ønske å fokusere på nordområdene. Men jeg tror at den utvikling vi har sett i senere tiden med et transatlantisk, om man ikke skal si splittelse, men i hvert fall at det er en endring som du legger vekt på også i amerikansk strategisk tenkning og kapabiliteter, så tror jeg også at de initiativene vi ser fra Frankrikes side er mye mer helhetlig sikkerhetstenkning for Europa, og de ønsker å ta et større ansvar også for andre deler, ikke bare den sørlige flanken, som selvfølgelig vil være den viktigste for Frankrike også, men det er en bredere tenkning. Så det skjer ting både innenfor EU, både innenfor for NATO. Og så tror jeg det siste jeg vil si nå før, jeg kan si masse, men jeg skal ikke være så lang. Jeg tenker at det er veldig viktig å ha fokus på de truslene man faktisk står overfor. Og hva er de i dag? Det tror jeg på en måte er, det er jo ofte sånn i sikkerhetspolitisk analyse at man har en tendens til å på en måte forberede seg på gårsdagens kriger. Så hva er det som egentlig er de truslene vi står overfor, og de må Europa klare å håndtere selv. Hvis man ser på en måte sånn, hva er det som er det umiddelbare nå, så er det der liksom, bruk av hybrid krigføring av ulike grad, det er cybertrusler, det er bruk av migrasjonsstrømmer gjennom Hviterussland, det er press på grensen til Ukraina fra Russland, men ikke i en sånn grad, altså dette er jo alvorlig, men så spørs det liksom, ville det liksom føre til at USA engasjerer seg selv hvis USA kunne? Ikke sant? Det er jo spørsmålet. Ukraina er ikke en del av NATO, så her er vi liksom, dette er en trussel som er mye mer present for Europa enn for USA uansett. Og sånne trusler må man finne ut hvordan man kan håndtere. Og så er jeg også veldig enig i en kronikk som sto i, jeg husker ikke hvilken avis, men av tidligere statssekretær i Forsvarsdepartementet, som sa at ikke sant? Det selvfølgelig er hensikten med forsvar at man skal unngå en storkrig, men det er også, man må også være klar over at det er veldig det, motpartene våre, om det er Kina eller Russland, så er de også, ønsker de også å unngå en krig, men de ønsker selvfølgelig å profilere seg og presse frem og ha strategiske ambisjoner og så videre. Så spørsmålet er på en måte, hva er de sannsynlige scenariene hvor man virkelig trenger militære ressurser? Og der tror jeg at Europa, at det mangler politisk vilje heller enn kapasiteter, og at vi er i gang med å bygge opp, og at det er det å kunne ta beslutninger raskt, som er på en måte der hvor skoen trykker kanskje aller mest. Ja, jeg stopper der i første omgang. Et spørsmål til Pernille, og så åpne for kommentarer til Amund og Karsten. Jeg bare lurt på, i det bildet som du nå skisserer, hvordan ser du for deg rollen til EU, rollen til NATO, ulike mindre samarbeid mellom forskjellige land? Vil du reflektere litt kort rundt det? Ja, takk for det. Jeg tror noe av det som er kanskje viktig å huske på, jeg tror faktisk at det har skjedd en utvikling hvor det er mye mindre på en måte spenninger mellom det som skjer i NATO nå og det som skjer i EU. Det blir stadig liksom fremmet at, sånn som Jens Stoltenberg for ikke så lenge siden sa, at han var skeptisk til liksom dette fokus på strategisk autonomi og denne styrken som nå som EU Borrell har lansert i dette nye strategisk konsept og sånt, som det er snakk om da på sikt at EU skal opprette. Men samtidig så, og det er vel litt sånn, det er noe som alltid generalsekretær NATO vil si når det er noe som skjer på EU-siden. Samtidig så ser vi et tettere samarbeid mellom NATO og EU enn noen gang. Vi ser også et tettere antydning til et tettere samarbeid faktisk mellom EU og USA, og Biden skal jo nå på besøk til Borrell og EU nå på nyåret, og det er liksom snakk om å sette i gang en ny strategisk dialog direkte mellom EU og USA. Så det er veldig mange prosesser som skjer samtidig her, og jeg tror det er viktig å ikke se på dem som separate, men at disse her henger sammen. Og så er det sånn at vi ser et mer
jeg kaller det differensiert forsvarsintegrasjonsbilde. Og det betyr ikke at det mer fragmentert, men det ulike prosesser som skjer på ulike nivåer. Alle disse prosessene bidrar inn til å styrke den europeiske forsvarsevnen. Det de initiativene som du nevnte, som Jeff og ubåtssamarbeid og andre typer minilateralt og bilateralt forsvarssamarbeid i Europa. Enten innenfor EU, utenfor EU, delvis innenfor NATO, men alt dette her bidrar sammen. Og så er selvfølgelig det at dette må koordineres, og det det jo NATO og EU sammen som kan gjøre. Og nå har vi jo en unik mulighet fremover med de to prosessene som foregår i NATO, både strategiske konseptprosessen i NATO og strategiske kompassprosessene i EU. Og det å kunne klare nå å bruke den muligheten til å liksom koble disse to prosessene, tror jeg kanskje det aller viktigste som jeg håper at man klarer å få til. Og jeg tror at det en unik mulighet nå til å faktisk få det til. Og da ser det kanskje ikke så mørkt ut som mange vil ha det til. Da. Det at det et skifte i amerikansk strategisk tenkning og kapabiliteter. Og jeg tror nok også at USA fortsatt kommer til å være engasjert i Europa på en eller annen et eller annet nivå, men at det en helt annen bilde, og at Europa må bare ta mer ansvar for sikkerheten, og at det gjelder per nå, det tror jeg ganske åpenbart. Tusen takk, Pernille. Så Amund og så Karsten, har Europa evne til å forsvare seg selv? Og hvis ikke det, hva betyr den utviklingen som du skisserer, og den bredere konteksten selvfølgelig, for europeisk sikkerhetspolitikk og samarbeid? Vil du begynne, Amund, og så Karsten? Det var veldig lite spørsmål det der, om Europa har evne til å forsvare seg selv. Det er sikkert både ja og nei. Nei, fordi det er begrenset med de forsvarsmaktene i Europa, de nasjonalt innrettet. De ikke regionalt eller europeisk innrettet. Da. De innrettet utifra hva det som interessene til de individuelle landene. Så kan man si at ja, det planlegges i NATO for sant, hvilke NATO vil ha kapasiteter og sånt, men jevnt over så planlegger de fleste militære i Europa for forsvaret eget land, heller enn at man skal forsvare Europa eller EU eller NATO som helhet. Det noe man har overlatt til amerikanerne. Den evnen til å komme til assistanse, da. Substansiell assistanse noe man får fra amerikanerne. Og det det som utfordringen her, da, at når amerikanerne ikke lenger har den evnen, riktig nok den evnen maritimt da, vel, som jeg ser på her, da faller en vesentlig del av, da får man et ben mindre å stå på, da, og da blir det innmari vaklevornt hvis det virkelig skulle smelle. Så er jo sikkert det avhengig av hvor man ikke sant? Er man i Polen, så har man da amerikanske, relativt tunge amerikanske avdelinger som står i Tyskland, som kan komme dit fort. Så det er jo enklest å komme litt annet på hvor i Europa man også. Så det er, mens ikke sant, Baltikum, så er det en helt annen story, for der er det en logistikk som skal til for å komme seg inn der. Og det samme gjelder jo da for Norge. Så det er nok litt avhengig av hvor man om man har Europa har muligheten til det. Og det avhengig av hvor langt unna amerikanerne da, for å si det sånn. Karsten? Ja, det er et godt spørsmål. Jeg er enig med det Amund sier. Nå har NATO gjort veldig mye planarbeid de siste årene. Det sånn man ikke kan lese med avisen, for det alltid gradert og sånn, men det et ganske imponerende stykke arbeid for regional planlegging og NATO som sådan. Så der har de gjort et betydelig arbeid. Det ikke målet nå, men så NATO langt bedre rustet til å forsvare seg enn det var for kort tid siden. Uten USA neppe mulig, man har fortsatt underlagt sakør og slekting, men uansett, det i hvert fall gjort en innsats for at man skal være mer
tilgjengelig, og det i de planverkene som kommer, så legges det opp til at styrker skal være langt mer raskere tilgjengelig enn i dag i de ulike landene enn det, enn i dag. Og det vil koste penger, så vi får se hvilke beredskapsnivå man kommer seg på, men uansett, det legges det opp til. Når det gjelder utfordringen for Europa, da, jo at Putin vil jo ikke snakke med Europa. Altså Borrells besøk til Moskva var en fadese uten like. Det har kanskje litt med hans, at ikke var forberedt på det og sånt, men det Putin ønsker er å snakke med USA. Det ser vi nå i forbindelse med møtet i Wien, og vi så det nå at han fikk dette videomøtet nå nylig. Det er liksom for viktig for Russland, er liksom å leke med de store, og det er det som teller. Og det gjør det litt vanskelig å være i Europa, og en sammen strategisk aktør her. Men så må vi se da, altså det som er bekymringsverdig nå er jo Ukraina. Sjansen for at Russland går til angrep er over 50%, vil jeg mene, over de neste månedene. Jeg vil tro den er ganske høy på et eller annet vis. Og det vil jo være en wake-up call forhåpentligvis på et eller annet vis, hvis det skulle skje. Men altså, det vil jo få politiske ringvirkninger i Europa som er ganske betydelige. Så hvis det skulle skje, vi håper at det er feil, men altså, hvis det skulle skje, vil jo det få politiske konsekvenser på en måte i Europa, at man må virkelig ta seg sammen og tenke på egen sikkerhet også, selv om det er stor forskjell på å angripe et ikke-NATO-land og et NATO-land, så tenker jeg den sjokkbølgen vil være ganske betydelig ute på nyåret. Vil du også kommentere på det Ukraina-poenget, Pernille? Nei, altså, jeg tenker jo at... ja, jeg er ikke mutet, nei, jeg trodde jeg var mutet. Men, nei, jeg tenker også at det er en sjanse, selvsagt. Jeg tror kanskje ikke den er så stor som... altså, det kommer litt an på hva slags type angrep vi ser for oss, da. Og sånn, men jeg tror... Det er vanskelig å si, men jeg tror også at Russland ønsker å provosere og skremme mye her også, så spørsmålet er hva som er realiteten her, men man må selvfølgelig forberede seg på det, og hvis det skjer, så det kommer det til å være et sjokk for Europa, helt åpenbart. Og det er ikke noe annet utvei enn at Europa må gjøre mer. Men jeg vil henge meg vel kanskje litt opp i det når man sier liksom hvor lite kapasitet Europa har. Jeg tror du har rett, Amund, i å si at alle de europeiske landenes forsvar er rettet inn mot forsvaret eget land, først og fremst. Men det er også skjedd en utvikling der hvor man tenker litt annerledes. Og så tror jeg akkurat dette med hvilke trusler vi står overfor, jeg kommer tilbake til det, for jeg synes jo ofte at det... Hva er det man egentlig akkurat trenger å gjøre? Ikke sant? Hvilke ressurser er det man trenger? Hva er det man trenger å sette inn? Og mange vil jo hevde at vi kanskje er i en viss slags krigslignende situasjon med Russland allerede når det gjelder cyber, og der er det jo på en måte operativ kapasitet som prøver å på en måte stoppe og hindre angrep hele veien. Og så er det disse andre hybride truslene. Og så er det, hva er det egentlig vi kan gjøre, eller Europa da, ikke for å si vi, hva er det Europa kan gjøre hvis Russland bestemmer seg for Ukraina, og gjøre noe i Ukraina? Vil vi sende inn battle groups? Ikke sant? Altså, her er det jo hovedproblemet, her er ikke militære kapasiteten, vil jeg si, det er mer at det er ikke politisk vilje til å ta den beslutningen om å sende disse styrkene. Så at USA ikke vil gjøre det, Europa vil heller ikke gjøre det. Man vil prøve alle mulige andre midler med økonomiske sanksjoner og pressmidler som kanskje er viktigere og kanskje også mer effektive. Så jeg synes det er litt viktig når vi snakker om forsvaret av Europa, så må vi også tenke helt konkret hvilke trusler er det vi faktisk står overfor. Jeg synes ofte man er litt sånn, litt uklar på det, sånn at, og da er det lettere å se hvilke ressurser er det man også trenger for å kunne forsvare seg. Vi har også fått inn en del spørsmål i chatten, og flere av de går jo på spørsmål som jeg også tenkte vi skulle stille, nemlig dette med implikasjonene for Norge. Så har vi jo diskutert i dag at vi er i en veldig endret sikkerhets- og forsvarspolitisk kontekst i Europa. Vil dere alle kort kommentere på hva dere tenker er implikasjonene av dette for norsk forsvarspolitikk? Da kan du begynne, Amund, og så Karsten og Pernille. Ikke for langt, for vi har flere spørsmål. Ja, konsekvensene for Norge, hvordan skal man ta det kort?
konsekvensen for Norge, jeg var inne på det i stad, og det at slik jeg ser det, så vi i trøbbel til lands. Altså vi får ikke, altså Norge avhengig av alliert innsats hvis vi skal forsvare oss til lands, ja. Og uten amerikanerne så har man, og US Marine Corps, så har man et problem der. For det, de kommer ikke fram, og de har en innretning som gjør at det stille av de fokuserer på. Og da må man finne alternativer. Og alternativet her for meg, det US Army. US Army i Europa. Nå det slik jeg kjenner til også i mai-juni planlagt en øvelse hvor noen 700 airborne soldater skal droppes inn fra Alaska til Nord-Norge et eller annet sted. Jeg sier ikke at man skal bruke de, men poenget her at jeg tror heller og at det å dyrke forholdet til Army en bedre vei å gå enn det for å fortsette å dyrke forholdet til Marine Corps. Og så til sjøs så det rett og slett, altså nå kommer det opp en stor, altså nå skal man velge, nå har man et veivalg da. Hva skal man satse på til sjøs? For man har jo nettopp hatt en utredning hvor, om ny overflatekapasitet, jeg var med på den, og valget som Stortinget har der, det faktisk ganske stort, altså hva det man skal satse på? Hva det man trenger? Hvor mye penger skal man legge i dette her? Og hvis man ser på hva det som evaluert aktivitet oppe hos oss, og som kan komme dit og faktisk hjelpe til å motstå russisk press, så ting relativt langt unna. Og da man nødt til å ta konsekvensene av det, man nødt til å satse på forsvaret vårt til sjøs. Og man må finne en måte å gjøre det på, så ikke bare bruke penger, men også finne ut hva det vi faktisk skal ha der oppe. Hva det som passer oss best? Skal vi investere i store langskip, som utredningslederen kalte det, altså fregatter, eller skal man diversifisere? Ikke sant? Skal man gå smalt inn på enkelte kapasiteter, eller skal man ha forskjellige, altså et bredt antall kapasiteter? Og det det valget som politikerne nødt til å ta nå. Og det er fra mitt perspektiv de store valgene som man må ta da. Skal man satse på marinekorpset eller hæren, eller og hva skal man gjøre i det maritime domenet? Pernille? Dette her jeg nå beveger litt inn på felt som jeg som litt for spesifikt militært til at jeg kan si så veldig mye om det, men jeg kommer tilbake til dette med at det må jo stå i forhold til hvilke trusler og scenarier vi ser for oss, hva slags type forsvar og hva vi skal satse på. Og jeg tror jo at når du sier det at man må velge, så det må man på grunn av den økonomiske situasjonen. Og jeg tror at valget må også støttes opp under internasjonalt forsvarssamarbeid. Og da kommer vi tilbake til både det at man må styrke samarbeidet innen NORDEFCO, man må være med i de prosessene så langt det lar seg gjøre i både EU og NATO. NATO vi jo med, men EU vi også, har vi også mulighet til å være med, men også utenfor EU i ulike bilaterale og middelaterale samarbeid som kan. Det er den formen for forsvar som vil være fremover. Det går mot det flernasjonale og ad hoc konstellasjoner og mye fleksibilitet. Så man må nok basere seg på det i langt større grad og ikke forholde seg til... Ikke se seg blind på det som skjer innenfor NATO, tror jeg, men heller ikke utelukke det, men man må se NATO, EU og de andre samarbeidsformene som et hele. Ja, Karsten, også kanskje litt med hvordan dette bildet endrer seg hvis vi ser det i helhet. Da. Ikke sant? Hvordan blir det hele det numeriske forholdet hvis vi trekker inn Storbritannia, hvis vi trekker inn ulike europeiske land, men både det og implikasjoner for Norge. Med Norge så jeg kan følge på Amund der, som har vært med på denne spennende overflatestrukturstudien. Jeg har ikke sett konklusjoner der, for det vel ikke offentlig enda, men jeg tenker på å si litt sånn, la oss lære russerne.
Russerne har dårlig økonomi og finner pragmatiske løsninger. De har nesten ikke kapasitet til å seile på åpne hav lenger. De har mye mindre fartøyer, men de bestykker det med konteinere, med missiler og slike ting. Norge kunne, tenker jeg, vi skal ha litt sånn tradisjon for å alltid være så high-end og være så avanserte. Vi kunne sikkert funnet rimeligere løsninger på litt billigere plattformer, men se på effekten mer enn akkurat hvilken type plattform vi har, altså type skip og fartøy. Så mindre, små og mer mobile ting, tenker jeg, burde være bare løsningen. Så tror jeg vi burde altså tatt en ubåt til. Nå blir det veldig sånn detaljert her, men det er noe med at vi har... Altså, en ubåt til hadde doblet kapasiteten vår. Og så veldig lite mer penger, så får man veldig mye mer effekt. For det har med som denne tredelingen som Amund var inne på, altså med at man må ha fartøy på vedlikehold. Så det er litt dumt å kjøpe så få som man har gjort, men sånn er det blitt. Ellers så er det jo, altså... Om vi skal gi avkall på US Army, så er det litt tidlig, tenker jeg, litt prematurt, men det betyr ikke at vi ikke kan flørte med US Army også. Og vi har også gjort en studie på NUPI om hvordan norsk privat sektor, altså supply-skipene for eksempel, kan spille en rolle for å gjøre at US Marines kommer raskere, både over havet, det er jo med roroskip og sånn, men også på avlasting, for de er veldig dårlige på sånn fra blått hav til grønt hav, altså inn på kyst. Og der har jo kunnet være mye smartere å bruke for eksempel i privat sektor, så finne løsninger her, så de raskere kan komme på plass. NUPI gjorde en studie sammen med Sjøkrigsskolen for noen år siden, og CNAS borte i USA på akkurat det. Så det er jo sånn, tenk litt kreativt og litt annerledes, akkurat som russerne gjør. Ja, takk. Vi får også noen spørsmål i chatten som går, som på en måte snur det litt og sier... Blant annet Steinar Thorseth spør om vi har for mye fokus på USAs evne og vilje til å støtte eller forsterke Norge og Europa versus USAs egen interesse av tilstedeværelse, spesielt i nordområdene. Så er det ikke en del forhold som også trekker den andre veien. Et annet spørsmål her peker på den amerikanske vektleggingen av å bygge gjensidige partnerskap, som har vært og er fremdeles et av de viktigste pilarene i det amerikanske forsvaret. Jeg tenker, vil dere kommentere alle sammen på det? Da kan vi jo kanskje ta motsatt rekkefølge. Begynn med Karsten, også Pernille, også Amund. Nå. Ja, der var det. Og vi har for mye fokus, jeg prøver å lese spørsmålet på nytt her, og vi har for mye fokus på USAs evne og vilje til å støtte. Altså, det er riktig det. Det er riktig det at USA har en dobbelt interesse. De har et allianseforpliktelse til å hjelpe oss, men de har selvfølgelig også en egen interesse. Og egeninteressen er de strategiske ubåtene som ligger der oppe som kan nå USA. Så de har en interesse av å i tilfelle konflikt forhåpentligvis kunne skadeliggjøre dem. Det er USAs hovedinteresse er å hindre at de blir skadeliggjort, for det er det som heter anslagsevnen på fagspråket, altså at de kan slå tilbake og avskrekke. Men altså dette går litt sånn over i hverandre, men vi er jo avhengig av at de ikke bare tenker på seg selv og sin egen interesse, men at USA også har interesse av at Norge ikke blir overtatt eller blir misbrukt, at de også ser allianseforpliktelsene som noe de må stå opp for. Så vi må bare håpe at begge deler gjelder, og at disse overlapper og ikke spriker disse to målsetningene fra USAs ståsted. Det andre spørsmålet, hva var det igjen, Marianne? Ja, altså det hang sammen. Altså dette USAs forsvar er også basert i stor grad på å bygge pålitelige partnerskap med andre land, så det er jo også, i tillegg til egeninteresser, en annen faktor som kan også gi et bilde av at USA faktisk kommer til å bli og er opptatt av å støtte Europa, sånn at det ikke vil svartmale for mye. Var det flere? Ja, det er ikke, altså, alt er ikke realpolitikk heller. Det er noe med det, altså, det er noe med at alliansen, vestlige alliansen er ikke basert på tvang, det er basert på at vi har felles verdier og felles interesser. Og det er også, vil jeg mene, viktig for USA i fremtiden. Så vi ikke bare tenker kynisk kortsiktig, men også ønske å ha, om ikke annet, så for handel og det meste, ønske jo at Europa skal være whole and free. Og det tror jeg fortsatt vil være viktig for USAs strategisk tenkning hvis noe skal skje i Europa. Pernille?
Ja, jeg jo enig med det Karsten sier her. Det eneste vi kanskje må tenke på, det jo at vi vet jo ikke hvem som blir valgt til president neste gang. Sånn at dette her med verdifellesskap, det jo noe som der, og forhåpentligvis så vil det også stikke så dypt at det vil fortsatt være der. Det vil jeg jo tro og vil håpe. Samtidig så skal vi ikke være... Det amerikanske samfunnet har endret seg veldig, og den polariseringen vi ser, og de utsiktene til at vi kan få en periode med Trump igjen, som kanskje, eller kanskje en tilsvarende Trump, som skumlere i den forstand at, at han, kanskje, han eller hun vil være villig til å gå lenger, kanskje. Og kanskje mindre sånn skyte fra hofta og store ord, men kanskje faktisk også gjennomføre noen av de truslene som Trump hadde det jo mer i kjeften. Så jeg tror at vi ikke skal ta det helt for gitt at det transatlantiske vil være sånn som det alltid har vært. Og det tror jeg en viktig liksom, sånn grunnleggende ting. Så derfor vi kan ikke liksom, basere oss på at allianseforpliktelsene nødvendigvis så det jeg tror det viktig å ha en balanse. Man kan håpe på det og ha at det allianseforpliktelser. Samtidig så må man nok også finne, det aller viktigste er selvfølgelig at Europa finner en måte å håndtere sikkerheten sin på egen hånd. Og gjør alt man kan for å hindre at USA går i den retningen vi frykter. Og samtidig også selvfølgelig må det være evne og vilje for USA til å engasjere seg. Men det må også være i deres interesse på en eller annen måte, og der har man jo en utfordring da, fordi at man ikke kanskje deler, man kunne jo tenke seg at sånn man har tenkt tidligere jo at hvis man allianseforpliktelsen skal på en måte være der, så vi nødt til å bidra, hjelpe USA der hvor de har sine strategiske interesser, men så det jo en liten på en måte et skille i hvordan de aller fleste europeiske land og USA ønsker å håndtere Kina for eksempel. Nå skal man ikke si at den forskjellen der kommer til å fortsette så lenge. Noen tror jo at Europa i ferd med å gå i retning av USA, men jeg tror faktisk det motsatte, at man ser en viss endring på amerikansk side til å ha en litt mer balansert tilnærming til Kina. Så i hvert fall det er noe av det jeg synes vi ser nå med Biden, men det litt for tidlig å si, men det det mange usikkerhetsmomenter da, som jeg tror viktig. Men det med utviklingen i USA tror jeg vi må i hvert fall være litt oppspå. Amen. Og da kan du også oppsummere litt, for vi må begynne å avslutte snart. Ja, jeg vil gjerne ta opp det som Pernille tok opp sist der med verdifellesskap og Trump og og endringene i det amerikanske forsvaret. Det et enormt tema som sikkert har vært 48 bøker. Men jeg tror kanskje den største faren der borte, det at man ikke nødvendigvis får Trump, fordi han så innmari uspiselig. Den største faren det at man får en som appellerer mye bredere enn Trump, da, men som ønsker å gjennomføre den samme politikken. Det virkelig skummelt. Man får på en måte en polert og spiselig Trump, da. Som ikke skremmer vekk halvparten av middelklassen, eller over halvparten av middelklassen. Men når det gjelder USAs egeninteresse i Europa, da, så tror jeg det et aspekt som vi ikke har tatt opp ennå, det interessen av USA har i at Europa faktisk holder orden i eget hus. For det USA har blitt trukket inn i konflikter i Europa to ganger, som har vært katastrofale konflikter. USA ønsker å unngå det, og bli trukket inn igjen. Så slik jeg ser det, så ønsker USA å være engasjert i Europa. Det virkelig i deres interesse, for går det åt skogen i Europa, så blir USA trukket inn uansett. Det vet de, derfor så ønsker de å være engasjert. Det jo derfor de ønsker denne høye profilen, fordi de ønsker å vise at vi faktisk fortsatt der. Vi ønsker dette, men den største trusselen for oss nå, det faktisk Kina, altså. Og det USA trenger fra Europa, det at Europa faktisk holder orden i eget hus. At man beholder denne alliansen, og man kjører en arbeidsdeling hvor Europa begynner å ta større ansvar for eget forsvar. Europa begynner å hjelpe til, ikke nødvendigvis i Europa, men også andre steder hvor amerikanerne ikke har anledning til å ta ansvar.
men under amerikansk lederskap. Og det tror jeg faktisk, det mulig at vi litt uenige her, Pernille, men jeg tror at amerikansk lederskap faktisk ganske viktig her, altså for ellers så kommer Europa til å begynne å dra i litt forskjellige retninger. Så jeg tror, altså denne, var det Lundestad som hadde denne Empire by Invitation, og jeg tror at i hvert fall deler av konklusjonen hans fortsatt gjeldende, da, at det er viktig å ha USA inne her som en slags nøytral partner. Det var vel egentlig det jeg hadde tenkt å si der. Vil du at jeg skulle oppsummere også, var det det? Mm. Ja, da kan jeg egentlig bare oppsummere med, altså, hovedtanken min med det jeg har skrevet, det å systematisere den endringen som har skjedd i amerikansk tilnærming til Europa, da, og begynne på det, for dette her jo bare den første steinen i et større byggverk, da, som jeg ser for meg at burde bygges rundt det, og hvilke konsekvenser. Det som mangler, og som du var inne på, Karsten, det denne helhetlige tanken. Hva det som hele forsvaret? Når du tar inn hele Europa, ikke bare ser på denne isolerte biten av Europa, når du ser på hele Europa, du tar inn hele denne jointnessen, det er det som som jeg ønsker å arbeide med fremover, som jeg tror burde skrives om. Og det veldig fint, for det synes jeg vi har fått fram i dag ganske godt, da, at dette her på en måte første sten på veien mot en større, hva skal vi si, akademisk, mer akademisk skriving om dette tema, da, om de endringene som foregår. Så det var vel egentlig en veldig kort, om ikke oppsummering, men i hvert fall syn på hva som veien videre, da. Helt glitrende. Tusen takk, Amund. Tusen takk, Pernille. Tusen takk, Karsten, for en kjempespennende diskusjon, som jeg helt sikker på at vi kommer til å fortsette å ha lenge fremover. Også her på NUPI, på Europaseminaret og andre seminarserier. Så følg med på nettsidene, og takk for i dag, og ha en fortsatt fin dag. Ha det bra. Ha det, og takk for meg. Ha det.